I Excel versjon 17.07 er det nå automatisk lagring for filer som er lagret på SharePoint eller i OneDrive. Det vises i form av en liten slider oppe i venstre hjørne, da som standard er på når filer er lagret i SharePoint og OneDrive. Du kan skru det av på individuelle filer. Så lenge den står på, når jeg da begynner å gjøre endringer, så lagres alt fortløpende. Og ser på statuslinja hvor det er lagret. Når jeg da begynner å jobbe i filen, så vises teksten da at systemet lagrer automatisk. Når lagringen er gjennomført, så bytter da statuslinja til lagret.